Det systemet som vi bruker her et såkalt, det et motion capture system som består av kameraer. Og de kameraene de både sender ut infrarødt lys og tar opp reflektert lys. På den første sangen da kjente jeg litt igjen, så da syntes jeg det var litt rart. Og da opplevde jeg kanskje litt at jeg mistet konsentrasjonen her på starten, men etter hvert så syntes jeg egentlig det var mer beroligende å ha musikken i tillegg i forhold til bare å stå helt stille. For da kunne du konsentrere deg om musikken og ikke la tankene gå i alle andre steder i hvert fall. Fordi, altså, jeg prøvde å følge en slags taktikk med å se på et punkt hele tiden. For det sies jo at man har bedre balanse hvis du ser på et punkt, fokuserer på et punkt, så tenkte jeg, ok, kanskje man klarer å stå stille. Men så innser jeg det at man begynner å bevege seg hele tiden, og hele situasjonen var så, i mitt hode, litt komisk. Fordi man står der og prøver desperat å stå stille, og samtidig så føler man at man beveger seg såpass mye at alle sensorer må jo ta opp det. Så jeg synes det egentlig var ganske underholdende. Jeg tror faktisk jeg synes at stillstand er en bevegelse. En mikrobevegelse.